Hei, velkommen til Dorma Kaba. Nå skal vi feilsøke Diki smarthjem-knapp. Nå skal vi vise hvordan vi feilsøker smarthjem-knapp. Hvis smarthjem-knapp ikke fungerer, gå inn i Diki admin-app, trykk på låsen din og trykk administrer. Status på smarthjem-knapp står da som avventer. Smarthjem-knappen må da slettes fra app, resettes og legges til på nytt. Så da sletter vi smarthjem-knappen her. Trykker på OK. For å resette smarthjem-knapp så starter du med å ta ut batteriet. Hold hengelås-knappen inne mens du setter batteriet inn igjen. Hold hengelåsknappen nede i ca. 20 sekunder, til de nederste knappene begynner å blinke. Smarthjem-knappen er nå resatt. Nå kan du ta og legge til smarthjem-knappen på nytt. Husk å følge quick-guiden. For å da legge smarthjem-knappen på nytt, trykk på administrer, trykk på plusstegnet på tilbehør. Skann inn QR-koden på smarthjem-knappen. Følg instruksjonene nøye på skjermen. Knappen vil da blinke litt. For å sjekke at knappen er lagt til skikkelig, gå inn på administrer, og smarthjem-knappen vil da stå som aktiv. Har du andre spørsmål, se gjerne våre andre filmer eller ta kontakt med oss på support.no @dormakaba.com.